Kaffepraten I samarbeid med Snåsavann, ren natur. Nea Radio, verdens beste trønderradio. Og Trøndelag Kraft, vi gir hele Trøndelag kraft. Vi befinner oss på Scandic Nidelven I Trondheim, hvor vi skal møte ukas kaffegjest. Det Nina Jensen, som ruteplanlegger fra Trondheim Lufthavn Værnes. Nina Jensen, velkommen til kaffepraten her på Trønder TV. Ja, tusen takk. Du har en litt merkelig titel. Manager Route Development. Hva det for noe? Ja, den titelen den handler om det å jobbe med utvikling av flyruter over Værnes. Utvikle de flyrutene vi allerede har og jobbe for å få nye ruter på plass som markedet har behov for. Det hovedsakelig utenlandsruta det dreier seg om, men også innlandsruta? Vi jobber nok med begge deler, men I hovedsak utenlandsruter, for det der vi ser at behovet over tid har vært størst. Hvor mange utenriksdestinasjoner har vi fra Værnes? Du, det spørs om vi snakker pre- eller I koronatida, da, men at vi ligger på I en normaltid da, på ca. 30 utenlandsruter med både ordinære rutetrafikk og charterruter. Så det ligger nok på det nivået, ja. Hva det som den mest populære utenlandsruta? Hvis man skal måle her I antall passasjerer, så jo Amsterdam-ruta vår størst, men veldig mange av de skal reise videre ut I Europa. Så den ruta som størst I den forstand at trøndere reiser til og stopper her, det nok London-ruta da, som I så måte er størst. Men det går an å forstå at London populært. Ja, det absolutt. Hva det? Det flest jobbreiser eller det flest fritidsreiser på utenlandstrafikken? Nei, det nok en ganske klar overvekt av feriefritidsreiser. Ja. Både trøndere ut og også faktisk en del utlendinger inn til regionen vår. Mm. Det jo en trafikk som vi har sett her. Utvikler seg over tid. Da. Mm. Hva jeg vet jo at dere samarbeider tett med næringslivet. Ja. Hva det næringslivet ønsker seg som de ikke har når det gjelder destinasjoner rundt I Europa nå? Vi jobber jo gjennom noe som heter Luftfartsforum for Trondheim Lufthavn Værnes, og der alle egentlig toneangivende aktører I Trondheim og Trøndelag samlet for å jobbe for et hensiktsmessig rutetilbud. Der sitter fylkeskommune, Trondheim kommune, Stjørdal kommune, NHO, Trøndelag, Visit Trondheim, Trøndelag Reiseliv med flere. Og sammen så jobber vi jo for å finne ut hvilke behov det for utvikling av ruter. Og da det to konklusjoner jeg får til det. Det ene å jobbe for å utvikle de rutene vi allerede har. Og så ser vi jo på Tyskland og München. Tyskland jo den største handelspartneren vi har, også I vår region. Og det også den største incoming-destinasjonen, altså Tyskland, tyske turister til Trondheim. Det ganske stort segment. Så vi ser på Tyskland og München. Men det klart, sånn som tida nå, så kan dette her ta tid. Hvor stor andel av trafikken har forsvunnet på grunn av koronasituasjonen? Ja, det ble jo bråstopp i mars, og nesten over natta så forsvant jo veldig, veldig mye av utenlandstrafikken, og også mye av innlandstrafikken, så totalt sett så har vi jo vært nede I at vi har hatt 80% tap av trafikk. Men vi ser jo nå da at særlig innlandstrafikken har tatt seg ganske bra opp igjen. Og utlandstrafikken rører litt på seg den også. Men der går det naturlig nok
tregere, for dette her har jo selvfølgelig med smittesituasjonen i ulike land å gjøre. Hva mener Avinor vil skje når smittesituasjonen blir litt mer under kontroll? Tror man at man kommer opp på samme nivå, eller har man på en måte etablert andre rutiner og en annet forhold til reise? Har man sett på det? Ja, det er jo det store spørsmålet, og dette her er jo noe som Avinor selvfølgelig er opptatt av og ser på, og så jobber man med ulike prognoser og scenarier da. Men gitt det som man ser nå, så kan vi nok dra oss opp mot 2023-2024 før trafikken er tilbake på nivå. Men det her er jo beheftet med stor usikkerhet. Det er jo så utrolig mye vi ikke vet og kan forutse da. Og også hvordan vil vi som mennesker, vil vi endre vaner, reisevaner, preferanser som et utslag av den tida vi er oppe i nå? Det vet vi rett og slett ikke. Det går an å høre på dialekten din, eller språket, at du ikke er ekte trønder. Ja. Det er jo ikke alle som er så heldige. Men du kommer fra Bodø, gjør du ikke det? Ja, nå har jeg bodd i Trøndelag i over 20 år, og når jeg sier hjemme, så mener jeg fortsatt Bodø. Så det har noe med tilhørighet og røtter å gjøre. Og det betyr selvfølgelig ikke at jeg ikke trives kjempegodt her som jeg er, men ja, det er Bodø og Salten-området som er hjemme. Ja. Og der har du hytter? Ja, vi har hytte ute i skjærgården utenfor Bodø, og har båt og ja, har virkelig muligheten til å dyrke ferie, fritidsliv og fiske, som jeg er kjempeglad i. Det siste er jo hørt at du er en kløpper med å få opp fisk. Ja, nå i sommer så investerte jeg i havfiskestang da, og gikk etter de litt større fiskene, så da har jeg nå dratt opp en del, ja, litt større sei og torsk og ja, skjærfilet av og tar med til Trøndelag, til vinterforrådet. Men det er kveite som er yndlingsfisken? Ja, jeg prøver jo å fiske kveite, men den har jeg ikke lykkes med enda da, så den ender med at storfamilien min der ute har ordnet det for meg, og så, ja. Og da er det bakt kveite som det gjelder? Bakt kveite med pesto er bare helt fantastisk mat. Bakt i ovnen og pesto og litt eplesaus til, og det er bare helt nydelig. Ja. Men ellers så kan vi vel si om det, Nina, at du er angrepet av et litt alvorlig virus som heter trim og trening? Ja, det kan jo være en måte å karakterisere det på, men jeg er veldig glad i, altså jeg er et utemenneske. Ja. Jeg liker å være ute, jeg liker å holde meg i form, jeg liker å være på sjøen, jeg liker å være i skogen, og jeg liker veldig godt også å gå på toppturer. Jeg har jo prøvd meg på storskylen da også, og var nesten på toppen der, og så kom et skikkelig kraftig byggevær innover, og da var det hardt å stoppe og snu 200 meter ifra toppen. Da. Så, men jeg gir meg ikke på den. Nei. Men Nina, du har flere funksjoner. Du er nyvalgt leder av næringsforeningen i Værnes-regionen. Ja, jeg fikk en forespørsel i vår om jeg kunne tenke meg det vervet. Og da tenkte jeg meg selvfølgelig godt om, syntes det var veldig morsomt og takket ja til det. Så på årsmøtet 19. mai var det vel, i Værnes-regionens næringsforening og årsmøte, så takket ja og gikk inn i vervet som styreleder. Jeg ser ikke bort fra at noen av våre seere kanskje ikke vet hvem som er medlem av Værnes-regionen, men det er vel fem kommuner, er det ikke det? Ja, det er riktig. Det er fem medlemskommuner. Det er Meråker, det er Frosta, det er Stjørdal, det er Tydal og det er Selby. Så sammen så utgjør vi en veldig sterk region med masse muligheter og et bredt sammensatt næringsliv. Og det er ca. Ja, 350 medlemmer i regionens næringsforening. Hva vil du si er hovedutfordringen for næringslivet i den regionen som du er leder av? Jeg tenker at det vi ser i årene fremover, det er jo det at vi forventer jo mange nye næringsetableringer. Og da er det særdeles viktig at vi har næringsarealer
som er relativt nær sentrumsområdene våre. Så, så det er vi veldig opptatt av å ha, ha gode prosesser på. Det gjelder Stjørdal, Værnes, det gjelder egentlig hele Trondheimsregionen, akkurat den biten der. Da. Mm. Så det er næringsareal? Næringsareal er selvfølgelig veldig, veldig viktig for å kunne ta imot de næringsetableringene som vi forventer kommer i årene fremover. Hva vil du si er styrken for de bedriftene som du er leder for? Jeg tenker det at det er veldig mange ulike bedrifter. Det er bredt sammensatt næringslivet, og dermed er man også mindre konjunkturutsatt. Er det dårlige tider, så går ikke hele regionen i kne. Det er alltid en litt mindre bratt nedgang, og så får man da selvfølgelig heller ikke en like bratt oppgang når konjunkturen går bra, men det handler om stabilitet og lite risiko. Mm. Hvis du, nå er det ikke jul akkurat nå, da, men hvis det hadde vært det, og du skulle få lov til å ønske deg noe på vegne av regionen, hva hadde det vært? Ja, det er kanskje litt vanskelig å si, men jeg tenker at vi er jo en veldig attraktiv region. Det er høyt aktivitetsnivå. Vi trenger mye og god arbeidskraft, så jeg ønsker at i enda større grad at mennesker som ikke kan yte 100%, at det også blir større plass for dem i arbeidslivet og næringslivet. At man kan utnytte alle gode krefter i forhold til videre vekst og utvikling. Hvordan har koronasituasjonen påvirket regionen, vil du si? Ja, vi ser jo et ganske så bildet er litt ulikt. Næringslivet i form av reiseliv har jo selvfølgelig opplevd dette her som veldig hardt. Med mye permitteringer og lavt aktivitetsnivå. Så har du andre bedrifter som i mindre grad kjenner på følgene av den situasjonen som vi er oppe i. Men totalt sett da, så håper jeg jo det at veien fremover nå blir lettere, og at samfunnet i økende grad åpner opp igjen med de positive følgene det har for arbeidsplassene. Mm. Men tror du at den situasjonen som vi har vært gjennom nå da, snart et halvt år, er det vel? Ja. Gjør den varige endringer, tror du? Ja, det er vanskelig å være veldig eksplisitt på det, men jeg ser jo det at det har vært veldig mange nordmenn som har feriert hjemme. Vi er kanskje mer opptatt av de nære tingene, av kjøpe lokal mat, kjøpe lokale opplevelser. Kanskje skjønner vi at vi bor i en fantastisk region, og at vi i større grad og kommer til å bruke det regionen har å tilby, både i forhold til bedriftene våre, mat, opplevelser og så videre. Opplever bedriftene i Værnes-regionen utfordring med hensyn til tilgang på kapital, eller er det mer ideen og rette personen som mangler? Ja, vi har diskutert dette litt. Dette med mangel på kapital har ikke kommet opp som et gjentagende element i de diskusjonene som vi har hatt. Det vi som næringsforening selvfølgelig også er veldig opptatt av, det er jo det å bygge nettverk, få innovasjonskraften ytterligere opp, og det gjør du gjennom å bygge nettverk både innenfor bransjer og også på tvers av bransjer. Da. Og så har vi en veldig nærhet til teknologihovedstaden Trondheim. Mm. Og det er et potensial som ligger der som vi ser at vi kan utnytte i enda større grad fremover. Vil du si at nærheten til Trondheim er et problem eller er det et pluss? Nei, altså, jeg ser på dette som et pluss. Det at man kan ha felles arbeidsmarkedsregion, det at man kan samspille enda bedre. Vi er tross alt et lite land i utkanten av Europa, og vi er en liten region, så det å
ser potensialet og oppturen i det å samarbeide, ser jeg på som uendelig mye mer interessant enn å problematisere. Går det an å si noe hva som er den typiske medlemsbedriften hos deg? Hvor stor er den cirka, tror du? Ja, vi har jo en overvekt av de litt mindre bedriftene, og det er også veldig mye handelsbedrifter i regionen vår, så det er nok der overvekten ligger, men medlemsmassen representerer egentlig alle fasetter og størrelser av bedrifter og ulike typer bransjer. Da. Jeg mener jeg har lest et intervju med deg hvor du, når du var nyvalgt, at du var veldig opptatt av å få til enda bedre samhandling og samarbeid på tvers. Er det noe man kunne ha blitt bedre på før? Eller burde ha vært flinkere til? Burde ha vært det. Jeg synes det er mer interessant å se fremover, og min erfaring er jo det at det å samarbeide og trekke i samme retning, det gir resultater. Det er læring av meg fra egen organisasjon, det er læring i forhold til nevnte luftfartsforum for Trondheim Lufthavn Værnes. Og det gjør man i Værnes-regionen også, og så skal vi gjøre enda mer av det i tida fremover. Mm. Er det riktig at en del av de nye etableringene som skjer i regionen deres også er kvinnelige gründere? Noe som ikke var så vanlig før. Ja, det er jo heldigvis mer av det. Det skulle jo bare mangle. Vi utgjør nå halvparten av befolkningen, og halvparten av de som går på høyskoler og universitet. Og vi utgjør jo halvparten av dette også, så vidt meg bekjent, i befolkningen vår. Så det tenker jeg er veldig bra, og det er sånn. Ja, jeg vil si at det er naturlig at det må være sånn. Ja. Mm. Du er jo kommet til Trøndelag, som vi var inne på før. Du er vokst opp i Bodø, og da etter forskjellige ting valgt å bosette i region. Hva er det med regionen som vi trøndere ikke ser selv, som du synes er litt overraskende? Ja. Som vi kanskje tar som en selvfølge som er vokst opp her? Da tenker jeg på en god tid tilbake, da hadde vi noen tyskere på besøk som var med oss ute i kysten, ut til Sula. Ja. Og de sa følgende til oss: er dere virkelig klar over hvor utrolig vakkert landet deres er og regionen deres er? Og da står vi og kikker utover en speilblank haveflate og øyene som ligger der, og så tenker vi at ja, det har dere jo jammen rett i. Så det er noe mer at vi har det så utrolig vakkert at vi nesten ikke klarer å ta det innover oss. Mm. Så og kanskje den tiden vi er inne i nå er med å hjelpe oss til å forstå hvor utrolig bra vi har det på alle sett og vis. Ja, både i den landet her og i denne Trøndelagsregionen. Mm. Det er mange som mener at trøndere og nordlendinger går godt sammen, og at det er mye fellestrekk, og du kan jo veldig godt representere begge. Hva er vi ganske mye likere enn vi kanskje tror, holdt jeg på å si, eller mer lik? Ja, jeg tenker det. Det er jo en av grunnene til at det drives veldig godt i Trøndelag, og jeg tenker at trønderen er noe. Det er ikke noe stress. Jeg er avslappet og pragmatisk, og det synes jeg er utrolig fine egenskaper. Også er muligvis folk lenger nordfra litt mer sånn, kanskje litt mer impulsiv. Men jeg tenker at dette her er man går så godt ihop. Det her er egenskaper som passer veldig godt i lag. Vi er ugjorda, det er i hvert fall en fellesnevner, da, tenker jeg. Altså. Ja. Nå synes jeg det var veldig velformulert, men synes du ikke at vi kanskje kan bli litt vel tilbakelent i en del situasjoner, hvor vi kanskje burde hive oss litt mer frem på? Ja, kanskje litt sånn ledende spørsmål der, Marvin, da, men jeg tenker at gjerne det. Vi må gripe sjansene når det er der, og vi må skjønne det gullet vi sitter på, og ikke ta det for gitt. Vær litt, også litt offensiv og ha tro på oss selv at vi kan jammen være verdensmestre vi også. Altså. Ja. Men når du i jobben din som, på norsk kaller vi det kanskje ruteutvikler, gjør vi ikke det? Ja, det er nok riktig. Ja. Når du da
nærmer deg en ny destinasjon og sier at hei, det Nina fra Trondheim eller Trøndelag, har de da hørt om oss? Det er nok variabelt. Nå er jeg litt slem nå, men det er nok lettere fordi i noen sammenhenger å si at man har hørt om Stavanger eller Bergen. Så, men vi opplever jo i økende grad at Trondheim blir mer kjent, og det kan vi også takke reiselivet her. Både Trøndelag Reiseliv og Visit Trondheim har jobbet veldig bra i lag, tenker jeg, i forhold til å sette Trondheim på kartet. Men vi er på ingen måte i mål. Vi må jobbe målbevisst og hardt fremover. For vi har ikke disse naturlige highlights, sånn som Fjordane, Bergen, Nordlys, i hvert fall i samme grad som Tromsø. Men vi har en fantastisk region. Vi er home of Nordic flavors, så jeg tenker at det er all grunn til å se optimistisk på tida fremover, også i forhold til at Trondheim skal være kjent der ute. Mm. Man kan jo få inntrykk av, hvis man er inne på de digitale medier, at det å tilbringe en ferie i Norge er nesten en katastrofe. Er ikke det litt underlig? Jo, det tenker jeg, hvis det er riktig, så er det underlig. Igjen, jeg tenker at vi er så utrolig heldige og bor i verdens vakreste land. Det er rent her, det er fredelig, vi har en variert natur. Vi har alt for å kunne ha helt nydelige hjemmeferier, tenker jeg da. Nina Jensen, takk for at du kom og deltok i kaffepraten her på Trønder TV. Og takk for at jeg fikk komme. Kaffepraten i samarbeid med Snåsavann, ren natur. Nea Radio, verdens beste trønderradio. Og Trøndelag Kraft, vi gir hele Trøndelag kraft.